voksen til Einar Engel. Drakk seg mye sånn. Det er bra!
Let's go!
Morten, hold det høyt her nå. Hold det høyt her. Du lander ikke så lavt. Du kan støtte fra midten. Vis oss inne! Det er takket.
jeg her oppe nå. Hei. Kom igjen. Se for alle, step up. Bort der. Hold der. Vi begynner å prate sammen. Ta tak i det. Pøs på. Fri, fri. Oppi. Bra ball. Der kommer vi mot. Prøve. Etter boa. Etter boa. Shut up.
Come on, Rafi!
Oppsida, Morten! Oppsida, Morten! Vis armen! Vis oss i rommet bak Hargan! Se
Ikke her her. Spill og gå. Spill og gå. Spill og gå. Spill. Kom ikke. Du må hjelpe. Hjelpe, kom etter. Kom, kom Nico. Forrykk, forrykk. Thank you.
Thank you. Opa!
posisjoner der, er da nøye med ballen på vei på deg! Nøye med ballen på vei framover! Bare gå ned, Jan Tore! Slå i ballen, gutta! Der er han, du! Kommer! Kommer! Ja, det er dit han skal! Bare hold deg høyt, Targot! Hold deg høyt! Hold deg høyt, Targot! Prate til Naidin! Hallian! Deilig rundt, da! Jeg går ut for deg! Kom igjen! Løs opp! Hold opp! Løs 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 opp!
dig! Jakobsen, upp igen! Kom igen, kom igen! Kom igen! Ja, va! Bra, boys! Bra, boys! Fortsett å jobbe sammen, Martin og Ramstad! Nærmere, gutter!
prøv igjen. Hemmen! Sitter vi igjen. Hvor da? Bøye! Bøye! Hvor er midten her? Ja, jeg kommer. Nico, ligg foran de, så du har Jonathan og Aksel bak. Fortell! Ja, Kjør!
Enkel, Morten. Morten, skyt! Det måtte han. Nei! Ikke for nære, Henrik!
Bli med! Ja! Hold det framover!
Sander, kom ut, Sander! Rolig, vis oss igjen! Neste, vis oss igjen! Kom igjen, kom igjen! Få løpe igjen og dekke rom! Kom igjen! Orke! Nico! Kom igjen, Nico! Så høyt, Nico! Nico! Thank you.
bytte igjen. Haugland! Haugland! Tobias, M! Bare kom i gang igjen med en gang! Bare hold oss i gang med tempo! Hold oss i gang med tempo! Han stikker inn, ja! Det
gå in i kropp och syv här. Spinball, in i bok. Ja, vi spinner, Victor! Ja, Victor! Ja, Victor!